Og Åsta Åren fra Vestland kan gjøre seg klar. Vær så god, Irene. Tusen takk, ordstyrere. Kjære landsmøte, kjære Guri. Når jeg går ut av S-sentralstyret nå, så kommer jeg til å spesielt savne det å jobbe tett sammen med deg. Du har en måte å lede på som løfter oss, både kollektivt og individuelt. Og jeg vet godt hva jeg snakker om, for sammen med deg i Tromsø forrige torsdag, så var jeg ikke noe redd for aktivt å oppsøke pressen for å tilby intervju med deg. Og jeg var så aktiv at du sa, du minner om Abid. Og det er noe av det fineste noen har sagt til meg. Og pressen ville jo gjerne ha intervju med deg, både om statsbudsjettet og om havneforbud for russiske supertrålere i norske havner. Jeg er veldig stolt når folk i Tromsø kommer bort og sier hvor bra det er at du som eneste partileder fra dag 1 av Russlands angrepskrig har vært så tydelig og konsekvent når det gjelder strenge sanksjoner mot Russland. Det er så bra at du står opp for våre liberale verdier og for vår sikkerhet. En annen grunn til at jeg er stolt av å være med i Venstre, er at Venstre skjønner at det er viktig å styrke grunnlaget for samisk kultur. Guri lagde Buttons på sløyden. Da jeg var 10 år, så ønsket jeg veldig å slutte meg til Altakautokeinoaksjonen. Men jeg fikk jo ikke lov. Men hvis mine foreldre hadde visst at gode folk, som for eksempel Odd Einar, var der, så hadde jeg kanskje fått lov. Så jeg er veldig glad for uttalelsen om langsiktig grønn omstilling som viser til Fosendommen, og at Davvi vindkraftverk må skrinlegges av hensyn til reindrifta. Det er forslag G, G for Guri, og den er jo satt opp mot en annen uttalelse, men jeg håper at vi kan passe på at den uttalelsen blir vedtatt. Selv om jeg ikke får lov til å jobbe sammen med deg i sentralstyret lenger, så ønsker jeg å møte deg veldig ofte. Jeg vil benytte anledningen til å invitere deg til oss i Sápmi. Jeg håper at du kommer på besøk snart. Så ønsker jeg til slutt å si at jeg håper at alle sammen får et fortsatt fantastisk landsmøte. Takk. Tusen takk, Irene. Da er det Åsta Årun fra Vestland Venstre, og siste taler Lena Landsverk Sande kan gjøre seg klar. Vær så god, Åsta.